President, jeg vil også slutte meg til at det var en grei gjennomgang av saksordfører. Kan du ta opp det forslaget Høyre er sammen med Venstre om, så jeg ikke glemmer det på slutten, sånn i starten. Jeg tror det er en rekke endringer i saken, og det er ganske mange ting som vi er helt enige om. Jeg tror vi også har lært en del. Altså Havala-virksomhet var vel ikke det vi var mest kjent med, men det er jo en meget interessant verden, og en ganske livsviktig verden for de som er avhengige av det. Og jeg tror jeg har inntrykk av at alle er innstilt på og synes det er bra at det blir regulert. Men det man kanskje har kommentert er at her må det følges opp og se om man har truffet riktig med begrensningene blant annet. Og det er vel mer en henstilling til regjeringen om at man følger opp regelverket sånn at det fungerer etter hensikten. Det samme gjelder innenfor dette med betalingsvirksomhet. Der har det vært en viss bekymring blant høringsinstansene om dette med konkurranse. Det er jo naturlig, for det er ikke hensiktsmessig å ha flere betalingssystemer, sånn at man følger opp de betraktninger som blant annet Konkurransetilsynet har rundt virkningen på konkurranse og lik tilgang til systemet og sånne ting. Så det vil jeg poengtere litt før jeg går over på de tingene der det var en viss uenighet. Altså shortsalg, det dekket jo Leirstein ganske inngående, men det er jo egentlig en ganske uhyre interessant tid vi nå er inne i, med så store utslag i finansmarkedene. Og det er som Leirstein sier, man diskuterer jo effektene av shortsalg, om det virker stabiliserende eller destabiliserende på markedet. Og sett i lys av de tingene som nå skjer, blant annet Tysklands innføring av, det var jo bare en innføring av forbud mot udekket shortsalg, så vidt jeg vet, som det egentlig nå er ganske stor enighet om her, så skapte jo det veldig stor usikkerhet. Og det der med nå å se litt på hvordan blant annet usikkerhet slår ut på markedene, tror jeg ville være ganske interessant. Så jeg bet meg merke med høringen med sentralbanksjefen, når vi hadde høring på Statens pensjonsfond og finansmarkedsmeldingen, så understreket han behovet for forskning og mer kunnskap på en rekke av disse områdene. Og det måtte jo være henstillingen også til regjeringen om at man må følge med hva som skjer i markedene ganske nøye. For jeg synes jo på mange måter at debatten, at man der har en tendens nå til å begynne å skyte pianisten fordi pianoet er ustemt. Og spekulasjon er jo ofte et utslag av at det er store ubalanser i markedene, og det er ingen tvil om at det ligger politikk i bunn for mye av de ubalansene som er. Hellas og Sør-Europa er vel snarere et tegn på at Europa har hatt lav vekst, har hatt lav evne til å ta den internasjonale konkurransen over lang tid. Og det at man da har sluttet seg til eurosamarbeidet har skapt sprengkraft i et helt samarbeid. Dette her tror jeg er uhyre viktige temaer å følge med på, og også kanskje å bruke som eksempler på å finne på forskning, sånn at man kan finne de riktige virkemidlene. Vi er skeptisk til innføre et lovverk der man gir tilgang til midlertidig forbud mot shortsalg. For den type grep har en tendens til å skape større usikkerhet og kanskje større utslag i markedene enn det det ville gjort uten. Og det vil også kunne skape betydelige problemer for enkeltinvestorer som sitter i markedet i visse posisjoner. Men altså, det er bakgrunnen for vår skepsis, og vi skulle gjerne ha sett at man kom tilbake med en hel gjennomgang av hele problematikken, sånn at man fikk vite mye mer. Så det neste, det er dette med administrative sanksjoner ved overtredelse. Det er en stor problematikk, og vi ser den kommer tilbake. Den ligger også i revidert i forbindelse med gassalg. Der skal man også bruke administrative sanksjoner som en type straffeeksersis. Og da bør man jo minne om at her har det ligget en sak i Justisdepartementet i 7 år, der man etter å ha fått tilbakevist bruken av administrative sanksjoner av Stortinget på begynnelsen av 2000-tallet. Og det går jo helt der på Grunnloven. Altså Grunnlovens paragraf 96 sier oss ingen kan dømmes uten efter lov eller straffes uten efter denne. Og det er det som var innvendingen den gangen man startet utredning av den saken. Når det har tatt 7 år,
så illustrerer jo det at det en ganske vanskelig problematikk. Og da synes vi ikke man skal øke bruken av administrative sanksjoner før man har fått en sånn prinsipiell gjennomgang av hele problemstillingen. Så det siste jeg tenkte å kommentere litt dette med prospektkontroll. Altså den overflyttes fra Oslo Børs til Finanstilsynet, det har vi ingen innvendinger mot. Men det jo viktig at det gjøres på en sånn måte at det ikke øker kostnadene for næringslivet og de som bruker den. Og vi synes det ganske spesielt når man også skal innføre en adgang til at Finanstilsynet skal kunne fakturere et eventuelt underskudd på tjenesten til alle noterte utstederforetak. Jeg kan neppe tenke meg at man kommer til å gi en blankofullmakt til alle selskaper i Norge som går med underskudd til å fakturere kundene sine og utligne underskuddet på de. Og det litt det samme. Altså man får i hvert fall være såpass nøye med det at det de utstederforetakene som faktisk har brukt det, som skulle faktureres. Men hele prinsippet galt. For det her det god historisk kostnadsoversikt gjennom den tjenesten som Oslo Børs har ytt over flere år. Og de sier at risikoen for underskudd skulle være liten. Og vi ser da ingen grunn til at man skal åpne opp for den type etterfakturering fra Finanstilsynet. Takk.